Ok, da er det klart med Barne-TV, der jeg, Asgeir, er sjefen over alle sjefer, programleder over alle programledere og konge over alle konger. I dag så har jeg ganske mye rart til dere, skjønner du. I dag så tror jeg faktisk at det blir et knallbra Barne-TV. Men først, før vi begynner, så tenkte jeg at vi kunne prøve å snakke litt om det her med de rare ordene vi skal borte i dag. Jeg trodde du var en vaskebjørn, jeg. Ikke noen støvsugerbjørn. Jeg trodde du likte støvsugere. Du kan jo spille på dem til og med. Jo da, så jeg liker jo støvsugere da. Men det jeg ikke liker helt, det er når støvsugerne spiller selv. Kan ikke du spille litt nå? Ja, ok da. Skal jeg dra en til deg. Sånn. Det blir ganske rar musikk. Det blir litt fint også, synes jeg da. Hvor har du lært å spille på støvsugeren, Asgeir? Det her, det har jeg nemlig lært hos Klangs musikkverste. Klangs musikkverste? Det er noen jenter, skjønner du, som har et musikkverste, som heter Klangs musikkverste. Og de har jeg nå skrevet et kort til. Men du vet, det som er med det kortet her, at jeg trenger ikke å putte det i postkassa deres, fordi den har et bilde av postkassa på forsiden. Post. Så mye post har vi aldri fått før. Et brev. Det er blitt et forferdelig kaos i alle sangene mine. Alt ligger hulter til bulter, og ingen sanger er hele lenger. Kan dere hjelpe meg å ordne opp i kaoset? Hilsen Trond Bone. Ikke noen hele sanger. Det var da merkelig. På sine høne på haugen slepte høna så fort over haugene sprang. Og to par strømper til bitte lillebror. Du Åse, nå synger du to sanger på en gang. Ja, det er sant. Men hva er alt dette her for noe? Jeg har fått en haug med sanger i posten i dag. Det ligger bare hulter til bulter, og ikke noen er heil. Så vi har fått dem fått i oppgave da, å sette dem sammen igjen. Du, det er en fin jobb for deg. Da kan du gjøre det, og så går jeg og øver. Det blir litt av en jobb, altså. Få se. Vet du hva? Jeg skal bli verdens beste trombonespiller, jeg. Eller i hvert fall nest verdens beste. Og skal jeg bli nest verdens beste trombonespiller, da må jeg øve. Akkurat nå så driver jeg og øver. Ja, men jeg trenger litt hjelp. Ok, da. Du må hjelpe med å synge, skjønner du? Å, ja. 1, 2, 3, 4. På sine høne på haugen, du slepte høna så fort over haugen du sprang. Noen er en bjelle når de går i fjellet. Singelingelingeling, lang, lang, lang. Ba, ba, lille lam, sa høna på haugen på. Opp
til skogens ro. Da hørte jeg fra lien en gjøk som gol. Bla, bla, bla. Mammaene på bussen sier bla, bla, bla. Gjennom hele byen. Pappaene på bussen sier singen går i fella, men passe seg for den. Skal alle sammen snart få feire. Bamse far i lia, for Bamse fyller 50 år omtrent på denne tida. Hipp hurra for Bamsen vår, fyller 50 år i år. Hipp hurra for Brom. En liten bjørn i skogen, tra-la-la-la-la-bom. Jeg heiter Anne Knutsdotte, Kari er min mor, og Truls han er min bror. Med bur og på en plass der som ingen kunne tru at noen kunne bu. Og plassen heiter Fiskeskjære, mange fisker får de der. En til far og en til mor, en til søster og en til Per Spemann. Han hadde ei eneste ku, han bytte bort kua vekk. Lille tetter etter kopp han klatret på. Bro, bro, brille, klokka ringer 11. Keiseren så på sitt høyeste slott, så hvit som en fola, fola, blakken. Nå blakken god og trett. Blakken skal bli god og mett. Når en pepperkake baker, baker pepperkake, kake tar han. Kjerringa med staven, høyt opp i Hakkadalen. Tenk på vesle gutten din. Bjørnen sover, bjørnen sover i sitt lune hi. Du også, hvordan greide du det her? Jeg bare satte sangene sammen i rett rekkefølge. Du er sikker på at du satte sammen i helt riktig rekkefølge? Ja. Men nå trenger jeg bare en konvolutt, da. Så kan jeg bare putte alle sangene oppi her, og så sende meg dem tilbake igjen til Trond Bone. Ja, men hva med alle de der, da? Nei, de ble ikke overs, dem. Men nå er i hvert fall jobben gjort. For her hos Klang ordner vi alt med en gang! Det ble en ganske rar sang til slutt. Ja, det ble det. Men nå var det ikke akkurat rar musikk eller rare sanger jeg hadde tenkt vi skulle snakke om i dag. Men rare ord, derimot. Rare ord? Ja. Du kan ta ordet for eksempel... stresskoffert for eksempel. Det er et ganske rart ord. Men hva er det for noe? En koffert som er stressa, eller? Og jeg klarer ikke å stå stille, altså. Og jeg er så innmari stresset, altså. Kanskje det er det der? Eller kanskje det er... Sånn tom koffert. Som man må masse stresse med for å få den opp. Eller få den med på fly eller noe sånt. Og så kan det hende at man må ha masse ting med seg. At man stresser litt, for man må skynde seg pakke. Men at det der, det synes jeg hørtes ut som en veldig bra forklaring, jeg. Men samtidig så er det ikke helt riktig heller, da. Fordi at stresskofferter og sånn, det er det ofte politikere og forretningsmenn som går rundt med og sånn. Og de er som regel veldig stressa. Og derfor så heter det stresskoffert. Tror jeg, da. Men andre rare ord også. Vaskebjørn, for eksempel. Det er ganske rart. Eller nei. Vaskebjørner, de bare går jo rundt og forstyrrer folk hele tiden med rengjøringen sin. Men det andre rare ord også. Ja, støvsuger, for eksempel. Det er et rart ord. Prøv å si det, da. Støvsuger. Støvsuger. Støvsuger! Det er vel ikke noe rart, vel? Jo, det er det vel! Nei! Joi! Det er ganske rart! Ganske? Det er rart, det! Ja, fint. Kan ikke du gå et annet sted, ditt snakkedyr? Nei! Joi! De vasker fille! Guss! Åh! Nå begynner den å grine igjen, nå! Og det er det verste jeg vet, altså. Jeg liker ikke noen som griner. Da er det bedre å høre på støvsugere, da. Du, Vaske! Kom tilbake. Du er bare tulla, da. Ikke gråt, da. Du, det var ikke meningen, da. V-
vil du høre et rart ord? Du kan ikke noe rart ord, vel, din grina sabb. Det kan jeg desto det. Bare hør her. Onomatopoetikon. Onomato hva for noe? Onomatopoetikon. Nei, det er ikke noe som heter det, vel? Du bare tull... Vil du bo i Hammann nå, Jens? Det tegneserie jo. Det er kult, ass. Tegneserie. Den lager jo ikke noe lyd, jo. Men her så står det... Crash, står det. På den basen, altså... Akkurat, ja, ass. Nå skjønner jeg. Og her sånn så står det... Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Pip, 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 står det. Og den lyden, den er sånn her. Pip, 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 pip. Hører du det? Pip, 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 pip. Det er mus. Mus, mus. Pip, pip. Det er mus. Og jeg hater mus. Her er det i hvert fall ikke noe mus. Men hva var det Vaske sa for noe? Altså han sa onomatopoetikon. Hva er det for noe da? Jeg mener... Jaha, selvfølgelig. Det er lydene sånn som... Crash og pip og sånn. Det liksom, da må det være navnet på lydene. Så da er det onomatopoetikon. Åh, nå vet den. Kul lyd vi skal ha. Vi vil ha splash! Splash! Ja, ok. En splash. Nei, det var en dum. Vi ser. En klunk. Nei, klink var det. Vi ser. Blod? Nei, det har vi ikke brukt for, ass. Splash! Da trenger jeg bare en klunk. Wow! Her kan man lage mange onomatopoetikon-lyder her, tenker jeg. Her er det jo både bommer og banger og klinger og klirrer, og så til og med en pitt liten klirrer, sikkert. Men nå er det jo klunk jeg skal ha tak i. Finn en klunk et sted her. Det var i hvert fall ikke noe klunk. Kanskje den kan bli en klunk. Der har vi klunk. Klunk. Det er bra. Onomatopoetikon. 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 Onomatopoetikon, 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 onomatopoetikon. Ja, det var i grunnen ganske mange nyttige ord der. Men jeg syns nå likevel at det var noen av de ordene der var litt tamme da, i forhold til den lyden jeg skulle beskrive. Crash, for eksempel. Jeg syns jeg at det heller skulle hett. Stedet for. Det høres liksom litt mer riktig ut, det. Og så er det jo ganske enkelt å si, da. Synes jeg i hvert fall. Skjønte du hva et onomatopoetikon var nå, eller? Ja, et ord som høres ut som det det betyr. Mm, kan du et onomatopoetikon-ord, da? Ja. Jeg skal se en kvirvitt. En kvirvitt, ja. Jo. Jo, det er ikke så dumt, det. Det er sånn lyd som fuglene sier. Akkurat som en tertit. Mine damer og herrer, vær så god. En tertit med en kvirvitt. Det satt en tertit i et tre. Kvitt, kvirvitt, kvirvitt, kvitt, kvitt. Han tittet opp, han tittet ned. Kvitt, kvirvitt, kvirvitt, kvitt, kvitt. Men så begynte det å regne. Og da ble tertiten lei seg. Det satt en tertit i et tre. Kvitt, kvirvitt, kvirvitt, kvitt, kvitt. Dittet opp og dittet ned. Kvitt, kvirvitt, kvirvitt, kvitt, kvitt. Men så begynte det å tordne, og da ble tertiten sint. Det satt en tertit i et tre.
kvitt, vidde, vitt, vidde, vitt, vitt, vitt. Dittet opp og tittet ned. Kvitt, vidde, vitt, vidde, vitt, vitt, vitt. Men så begynte sola skinne, og da ble tattitten glad. Og at den tattitt jeg trekk. Kvitt, vidde, vitt, vidde, vitt, vitt, vitt. Tittet opp og tittet ned. Kvitt, vidde, vitt, vidde, vitt, vitt. Du, Vaske, vet du hva du får når du tar en sånn regle med mange ord og setter sammen med musikk? En sang, så klart. Nettopp igjen. Har du lyst til å høre en sang om fugler? Å ja, hvilke fugler da? Alle fugler. Alle fugler? Ja, og så alle Larser. Alle Larser? Ja, Lars Lillo Stenberg. Det er 3-4 stykker av han, og alle sammen. Og gakk og pipp og sånn. Uansett, vi mennesker, vi har noen ord vi, som er nesten umulig å uttale. For eksempel universitetsbiblioteket, eller høyesterettsjustitiarius. Jeg spøkker meg hva det betyr for noe, men det er faktisk noe som heter det, altså. Og ja, eller hva med denne her da? Celluloseproduksjonsmulighetsanalyser. Du blir jo helt svett av å si det, vet du. Ja, du, og så er det noen politikere da, som har noen sånne her utrolig lange, vanskelige navn å uttale. Sånn som Valgjær Svarstad Haugland, eller Gunn Vigdis Olsenhagen, eller Kasi Kullmann Five, da-da-da-da-da-da. Det blir sånn, hei, hva heter du da, gutten min? Jo, jeg heter Asgeir Asgeirsen, Asgeiriasen, Smakk Konstabel Olsen og 3 fingre i nesa, liksom. Humpe, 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 humpe. Men dere slipper jo også å kalle meg det lange navnet dere, da. Det holder egentlig ikke at dere kaller meg for sjefen. Da er det greit å hete Vaske, da. Ikke sant, Vaske? Det er liksom ikke så mye å huske på det. Vaske. Men du... Nå skal du få høre et veldig rart ord her. Si takpapp. Takpapp? Hvorfor det? Bare si det. Kan ikke du si bob-bob der i bob-bob-su i stedet? Hæ?
Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, tru! Har du hørt historien om de tre små fisk? Som endte sine dager på en fiskehandelsdisk. Og de svømte, og de svømte, og de svømte rundt. For deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, tru! Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, tru! Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, tru! Flers mor hadde sagt at svømming var sunt. Jeg heter Snagga. Jeg heter Mikkel. Hei, jeg heter Herman. Vi må jo ha noe på gejokken. Hva da? Vi kan jo grave mer. Ja! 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 Kjempebra! En mer til! Yes! Det var andre ting å ha på kroken. Hva da? Vi kan ha på banan. Nei! Kotelett. Nei! Saltpause. Nei! Bløtekake. Nei! Nei! Det var tungt. Vi har jo masse mark. Ja! Hei, jeg heter Rebecca. Hei, jeg heter Julie. Den ene heter Petter, den andre heter han, den tredje vet jeg ikke, for han var utenlands. Og de svømte, og de svømte, og de svømte rundt, for deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, sue. Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, sue. Bob, bob, daddy, daddy, bob, bob, sue. For deres mor hadde sagt at svømming var sunt. Du som ikke liker snakkende dyr, hva syns du om syngende fisk? Ja, jo. Men du. Du skal ikke klare å lure deg unna det her, skjønner du. Si takpapp. Hvorfor det? Det er vel ikke noe fint ord, vel? Ja, men det betyr det vel ingenting. Det må vel bety noe, vel? Altså, det er klart at ordet betyr noe, men det jeg mener at det betyr ikke noe om det er fint eller stygt. Bare si takpapp. Nei, jeg vil heller si et fint ord. Hva er et ordentlig fint ord? Vennlig. Blomst. Blomstereng. Og du er ben. Jordbær. Diamantereng. Sjokolade. Kake. Tusen takk for maten. Takk. Tusen takk. Ja. Tusen millioner takk. Nei, 3 milliarder takk. Det var mange fine ord. Men syns du ikke at det var noe som manglet, Asgeir? Hva da tenker du på? Vaffel. Å ja. Jo, det gjorde du jo. Har du lyst på en vaffel, kanskje? Nei, ikke akkurat nå, gitt. Hva har du lyst på da, da? Bønner i tomatsaus. Bønner i tomatsaus? Ja, men
kan ikke du nå bare si takpapp? Jeg vet ikke hva det er for noe engang. Ja, det er vel ikke så viktig hva det er for noe. Det er vel noen slags pappgreier da, som de fester opp på taken eller noe sånt. Kan ikke du bare si takpapp? Takpapp? Det var vel ikke noe vanskelig vel? Ja, bare vent du. Si veggpapp. Veggpapp? Så takpapp. Takpapp. Og veggpapp. Og veggpapp. Og takpapp. Og takpapp. Og fortere. Fortere, fortere. Fortere, fortere. Fortere, fortere. Fortere, fortere. Nei, dette gidder jeg ikke mer. Du vet sånn som Vasko og jeg holdt på nå? Sånn driver skuespillere og øver seg på teater og sånn. Fordi at de som sitter lengst bak i salen skal høre alt som skuespilleren sier. Derfor så øver de seg på å si sånne rare, lange, vanskelige ord. Og sånn. Du, Vasko! Ja? Kunne du tenke deg å bli skuespiller, du, eller? Nei, jeg tror ikke det. Nei, det er kanskje like greit. Jeg mener, det finnes jo sikkert ikke så veldig mange roller da, å få for en vaskebjø. Vaske, hva i all verden er det du holder på med? Jeg lager bønner i tomatsaus. Var det ikke det du ville ha? Ikke bønner i tomatsaus, Vaske. Bønner i tomatsaus. Bønner! Ole Olsen hadde en gård, ia, ia, å. Og på den gården var en ku, ia, ia, å. Og det var mø, mø her, og det var mø, mø der. Mø, mø, der, mø, og mø, mø. Sånn som det her, Vaske. Sånn. Du hører ikke forskjell, eller? Hører ikke forskjell mellom bønner og bønner? Nei, så rart. Ja, det ble ganske rart. Men hvordan fikk du tak i alle de bønnene her, da? Jeg ønsket meg dem, så klart. Ja, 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 ja. Det magiske studioet, ja. Ja, men da ønsker du dem kanskje borte, du, da. Ok. Et øyeblikk. Vi er veldig sultne. Tror du vi kunne fått litt mat før dere ønsket oss vekk igjen? Ja, skal vi... Ja, ok, ta det her, da. Takk. Sånn, ja. Og dere trodde dere slapp unna nå? Nå, nei, gitt. Si takpapp og veggpapp. Takpapp og veggpapp. Ok, og til neste gang nå, så skal alle barn lære seg å si takpapp og veggpapp veldig fort etter hverandre. Så skal vi se neste fredag hvem som klarer å si det fortest. Alle i hele Norge skal øve seg på å si det. Ifra Bykle til Bergen og Sunnefjorden til Hardangerfjorden og Holmestrand. Takpapp og veggpapp, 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 takpapp og veggpapp.